Avstand. Fakta. Avstanden fra jordens overflate til rommet, det ytre rommet, er mindre enn avstanden fra Oslo til Lillehammer. Fakta. Det er mellom 80 og 120 kilometer fra bakken til rommet. Det tar bare en time i bil. Vi har sittet på dette toget her i to. Fakta. Universet utvider seg fortere enn lysets hastighet. Vi beveger oss ikke. Vi sitter fast mellom to byer. Sitter fast på en kornåker uten korn. Ligger brakk mellom et tilbakeblikk og et stort skritt fremover. NSB beklager forsinkelsen. Fakta. Den verden vi kjenner er i konstant bevegelse, men vi er stoppet opp, brakt til stillstand, brakt ned på jorden med utsikt til brakmark. Naturen ligger like uforstyrret som vår NSB stillegård. Fakta. Aksjon er lik reaksjon. Og reaksjonen er til å ta og føle på. Ja, føle med store bokstaver, men snakke enda med små, vennlig, høflig. Og det er sånt som skjer. Og se, en rovfugl, sier du. Men jeg kan ikke se forskjell. Jeg vet at jeg har rett. Man skal sette pris på de små stundene og spare opp til store øyeblikk. Og det er sant at det ikke koster noe å være vennlig, men at en flaske vann koster 20 kroner. Fakta. Ifølge Dagbladet har NASA nå funnet ut at universet verken er svart eller mørkt, men beige. Når vi ser ut i rommet, ser vi ned i en kaffe med melk. Du ser ut av vinduet, og jeg ser meg om etter nærmeste nødutgang, men ikke alle nødutganger er en utvei. Noen ender blind, og man ser det ikke før det er for sent. Og alt det man etterlod kommer frem lenge før man selv gjør det. Du spør om jeg er okay, og jeg ser deg rett i øynene og lyver. Fakta. Hvis man er mer enn 2 timer forsinket, får man billetten refundert. Men vi to har lang vei igjen. Whoa.